i kurset «Hvordan stifte et aksjeselskap», der får du vite alt du normalt trenger å ha kunnskap om for å stifte et aksjeselskap. Hvordan går du frem for å stifte aksjeselskapet? Hvordan stifte aksjeselskapet elektronisk direkte gjennom Altinn? Hvilke dokumenter er man pliktig til å utarbeide? Hva må det inneholde? Hvem må signere? Hva? Hvordan skal de signere? Hvordan bør vedtektene se ut? Hva skal aksjekapitalen være? Vi ser på forskjellen mellom kontantinnskudd. Vi ser på det med tingsinnskudd. Vi ser på aksjekapital og overkurs. Hvem kan bekrefte? Hvilket ansvar har den som bekrefter aksjekapital? Og ikke minst, hvilke kontroller bør den gjennomføre som bekrefter aksjekapitalen?